Hei! Mitt navn er Markus Gaupås Johansen. Du kjenner meg kanskje best fra programmer som 5080 Nyhetskanalen og 5080 Nyhetskanalen. Jeg er egentlig utdannet kunsthistoriker, men jeg har i stedet valgt å leve ut drømmen min. Velkommen til min videodagbok. I dagens videodagbok så skal det handle om å følge drømmene sine. Eller følge drømmene mine. Som dere kan se, så har jeg mitt eget kontor. Jeg har to jobbdatamaskiner. En egen porttelefon inne på kontoret. Ja da, bare kom opp. Møtet begynner snart. Min egen heis. Jeg har ett jobbtoalett, og jeg har et annet jobbtoalett. Ja, jeg har til og med fått perlet mitt eget perleslips. Min drøm, det var å bli komiker i det landet som FN har ranket som nummer én å leve i. Og heldigvis så gikk den drømmen i oppfyllelse. Men ikke alle kan følge drømmene sine. Noen, de må tømme søpla vår. Og noen må vaske toalettskålene. Til alle oss som følger drømmene våre. Du kan ikke følge drømmen din. Du kan ikke. Du kan ikke. Du kan ikke. Du kan i alle fall ikke. Glem det! For hver som følger drømmene sine, må 10.000 droppe sine drømmer. Ellers vil ikke samfunnet gått rundt. Det høres kanskje urettferdig ut, men tenk. Hvis ingen hadde hatt skikkelige jobber, så ville ikke jeg kunnet oppfylle min drøm. Vi skal nå møte en annen som også har valgt å leve ut drømmen sin. Det er nemlig min privilegierte beste venn, Sturle Vik Pedersen. Sturle? Sturle? Har du tid et lite øyeblikk, eller er du opptatt? Hallo? Sturle? Så bra du vekket meg, så jeg kunne våkne inn i drømmen min. Ja, det er viktig å ikke sove bort livet ditt når du lever en drøm. Kom, la oss drikke litt te. Sturle, kan ikke du fortelle litt om hva som har vært din drøm i ditt liv? Ja. Da jeg var liten, så drømte jeg om å kunne leve i pakt med dinosaurene. Kunne ri på dem, og le sammen med dem, og sitte sammen om kveldene rundt leirbålet og synge de fineste sanger. Ja, barn drømmer jo de rareste ting. Ja, men jeg har ikke gitt opp drømmen, Markus. For drømmer, de kan gå i oppfyllelse. Men du hadde ikke noen andre drømmer, da? Jo, jeg drømte at jeg kunne leve i en verden hvor andre kunne lage klærne mine. Og at maten på mystisk vis dukket opp i frysedisken i butikken. Og at noen langt, langt borte, kunne jobbe langt på natt, slik at jeg kunne drikke teen min. Og vil du si at denne drømmen har gått i oppfyllelse? Ja, det har han faktisk. Jeg lever litt som de gamle grekerne. De hadde jo slaver som jobbet for seg og gjorde det viktigste arbeidet. Sånn at de kunne gå rundt og tenke. Bortsett fra det med tenkingen. Jeg liker ikke så godt å tenke. Jeg liker mer å tulle. Tulletenke! Oi, vi ser. Nå er det tid å gå tilbake til arbeidet.
Hallo, dette snakker vi med Bård Bollesen i Bollerudveien. Jeg har glemt igjen en sekk med boller. Er det... Har du kanel på de, eller? Skal du ha noen boller? Men hvordan kan du så oppfylle dine drømmer? Her et par gode råd. Man må sette seg mål. Mål. Dette målet må du dele opp i delmål. Som jeg pleier å si, hvis du skal spise en hel elefant, så er ikke det så lett med en gang. Men hvis du deler elefanten opp i mange små biter, ikke så, da blir det oppgaven straks mer overkommelig. Ja, men det er vel ingen som ønsker å spise en hel elefant. Ja, men hvis det er målet ditt da. Ja, hvis det er målet, ja. Men det vil bli utrolig ensidig kosthold hvis du skal spise elefant hver dag. Ja, ja, men la oss si du deler den. Du spiser litt en gang i måneden, og så fordeler du utover et helt år. Ja, men det tar jo mye mer lenger tid enn å spise en elefant på ett år. Og dessuten så begynner jo forråtnelsesprosessen ganske kort. Så hva skal du gjøre med de delene som du ikke spiser? De fryser du ned, for eksempel. Ja, da må du ha en veldig, veldig stor fryser. Du kan selvfølgelig leie en fryser, men det koster utrolig mye. Bøggen er jo hvordan får du tak i en elefant? Du har ikke lov til å jakte på elefanter. Dyrehage, for eksempel. Ja, det går jo an, da. Ja, men det er en dyrehage. Skal du faen forbi tollerne? Altså, den begynner å råtne med en gang. Skal du liksom salte kjøttet i det dyret dør? Markus? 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 Når du har definert målet og delmålet dine, så er det viktig å sette opp en plan. Sett deg gjerne sammen med din studiekonsulent, og sammen bli enige om hvilke fag som best egner seg for å nå disse målene. Og da er det viktig at du følger denne planen slavisk og jobber hardt. Ikke kast bort noe tid på festing eller bli med i ulike studentforeninger. Jo lengre tid du bruker på utenomkarrieristisk virksomhet, dess lenger er du fra målet ditt. Ja, men det var ikke akkurat det du gjorde. Nei, du soste jo vekk 9 år på universitetet og tok de fagene som du syntes var interessante. Er du sikker på det? Jo, jeg husker jo til og med at du var glad for at du tok økonomi. Fordi du fikk bruk for det på kunsthistorie-masterne. Jo, jo. Ja, det har jeg sagt. Jo, jeg filmet jo til og med. Vet du, jeg er så glad for at jeg tok økonomi. Og filosofi og sosiologi. Ganske litt trodd. Eller visst at det er brukt for deg i masteren. Men det er jo sånn livet er. Hvem vet hva man får brukt for i det lange løp? Ja, ja, men det er jo noe med at ting man setter seg inn i ren lyst, da. Det får du alltid bruk for, før eller senere. Du gjør det. Ja. Og den innsikten der, den skal jeg aldri glemme. Slik, ut av paket. Ja da. Ok, så det er to muligheter da. Enten så kan du følge rådene til studiekonsulenten, og så gjøre det ferdig på noe mer tid. Eller så kan du følge din egen intuisjon. Og på den måten så kan du skape din egen indre stemme. Og så kan du forkaste dogmer, og selv erfare hvordan verden egentlig henger sammen, i stedet for bare å bli fortalt hvordan den henger sammen. Så du kan velge mellom de to tingene. Så alle sammen, da er det bare å komme seg opp og gå ut og følge drømmen sin. Ingen tid å miste. Eller dere kan følge deres egen intuisjon, og så kan dere gjøre akkurat som dere vil. Bli sittende eller lese en bok hvis dere synes det er interessant. Eller kanskje ikke. Kanskje ikke. De beste inspirasjonsfilmerne slutter vel kanskje med kanskje ikke.
Kanskje. Skal vi bare avslutte da? Ville ikke det egentlig vært mer naturlig å avslutte med at vi jobbet, egentlig? Ja, kanskje. Da vil folk glemme budskapet vårt. Ja, så vil jeg vel tenke at alt vi har sagt var tull. Da bare avslutter vi her da. Ja.